Dette her er fantastisk. Dette er godt. Dette er fantastisk godt. Dette er utrolig bra. Det var det, var det Gud sa om deg. Så ikke lytt til de løgnene som fienden ønsker å fortelle deg. Snu deg fra dem. Omvend deg fra de løgnene. Se sannheten. Og velg å tro sannheten. Velg å tro det som Gud har sagt om deg. Hei, velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og dette her blir faktisk femte delen i en serie som er kalt for selvmedlidenhet, eller selvmedlidenheten er din fiende. Og det handler litt om hvordan du kan bli fri selvmedlidenhet, og hva selvmedlidenhet er, og på en måte, vi har en fiende som ønsker å ødelegge livene våre. Han har ikke en interesse av at vi skal ha glede i livet vårt. Og han har forskjellige våpen som han ønsker å bruke imot oss. Og et av de våpene er kalt selvmedlidenhet. Så det er det jeg tar opp i denne serien. Og vi har kommet fram til siste delen i denne serien, del 5 av denne serien, denne miniserien egentlig. Og denne serien er også en del av et større seminar som jeg har kalt for helbredelse for ånd, sjel og legeme. Og eller at Gud ønsker at du skal ha det godt for ånd, sjel og kropp. Eller i ånd, sjel og kropp. Så få med deg gjerne den på nettbibelskolen.com. Der ligger den ute i sin helhet. Og så få med deg den undervisningen som jeg har der. Det seminariet som jeg har der. Meld deg gjerne på. Og du kan også laste ned en pdf-fil. Så gjør gjerne det. Gå til mine sider, nettbibelskolen.com. Jeg har også undervisning på bibelundervisning.com. Så få med deg gjerne det jeg har på bibelundervisning.com også. Jeg har en ukentlig undervisning på bibelundervisning.com. Så følg gjerne fri til å gjøre det. Og den undervisningen jeg skal ha for deg i dag også, den handler, jeg snakker litt om omvendelse, hva omvendelse er. Og hvis du har fått med deg, eller hvis du følger med på dette online-seminaret som jeg har om helbredelse, så har jeg en egen del der som handler om omvendelse. Så hvis du ønsker å vite litt mer om dette temaet omvendelse, jeg har redigert bort en del faktisk i denne undervisningen, for jeg ønsker ikke å gjenta meg selv for mye. Og jeg gjenta meg selv en del allikevel, men jeg ønsker ikke å gjenta for mye. Så jeg sier litt om omvendelse i denne undervisningen i dag, men for å få et større bilde, og få en enda mer forståelse av dette med omvendelse, og at omvendelse er kanskje ikke hva du tror. Det er veldig viktig at du er klar over. At omvendelse er kanskje ikke hva du tror er. Mange har et religiøst oppfatning av hva omvendelse egentlig er. Men omvendelse er kanskje ikke hva du tror det er. Men gå til mine sider på nettbibelskolen.com, eller også på bibelundervisning.com, den ligger også ute der. Og finn den undervisningen som handler om omvendelse. Så gjør gjerne det. Ok, da setter vi i gang med den undervisningen jeg skal ha for deg i dag. Og jeg begynte litt å snakke sist gang om hvordan du kan bli fri. Hvordan du kan bli fri selvmedlidenhet. Og jeg snakker om at den er din fiende, og den ønsker å stjele det den stjeler ifra deg. Den ønsker å stjele din tro, den ønsker å stjele din fred, den ønsker å stjele din glede, og så videre. Og for den vil fortelle deg om en fremtid som er negativ, en fremtid som ikke er lys, en fremtid som der det negative ting kommer til å skje videre i livet ditt. At de samme tingene som du har vært igjennom, det som du har opplevd, og så videre, det vil gjenta seg, det vil skje på nytt, og så videre, og så videre. Og det er veldig lett å skli inn igjen, skli inn i selvmedlidenheten, og at den får kontroll over livene våre. Og nå snakker jeg ikke bare om at man kan synes synd på seg selv av og til, men noen har faktisk en problem med dette her, med selvmedlidenhet. Og for å bli fri for det, så trenger vi å se at den er en fiende. Og selv i mitt eget liv, så har det vært en ting som jeg har slitt med. Selvmedlidenhet har vært en ting jeg har slitt med. Og i det siste året har jeg hatt veldig mange grunner, selv den siste måneden, har jeg hatt mange grunner til å synes synd på meg selv. Og å se meg selv som et offer, i stedet for å se meg selv som en overvinner. Og det har også vært noe av gjennomgangstemaene mine det siste faktisk nesten siden jul da jeg snakket om dette her. Og ikke se på deg selv som en taper. Ikke forestille deg selv som en taper. For det er ofte det vi kan gjøre, ikke sant? Hvis du er selvmedlidende, så er det veldig lett å se på deg selv
jeg bare taper, jeg klarer aldri å vinne. Og det, liksom, du kan av og til forestille deg selv som en taper, du kan forestille deg selv at folk begynner å kanskje slå til deg til og med, og så videre, og du ser deg selv som en taper. Men du er ikke en taper. Og du må se dette her som jeg nevnte sist, du må se dette her at Gud elsker deg. Han elsker deg. Det er det første du trenger å se. Det er at Gud, han elsker deg. Han elsker deg høyt. Og det er det første du trenger å vite. Du trenger å vite at Gud, han elsker deg. Gud, han er glad i deg. Han har ikke forlatt deg. Han er med deg. Han vil aldri slutte med å elske deg. Og du må også vite hvem du er. At du virkelig er skapt i hans bilde, og at du har verdi. Hvis du fyller deg med de tankene, og ikke sant, det handler om å fornye dine tanker, og hvis du fornyer dine tanker rundt de tingene, så vil ikke ha selvmedlidenheten ha noe makt over livet ditt. Den vil tape. Den selvmedlidenheten vil ikke ha noe makt over livet ditt. Hvis du vet at du vet at Jesus elsker deg, at han har elsket deg først. Det trenger du å se først og halvt. Så jeg vet at jeg har gjentatt dette her, så jeg skal ikke gå så dypt inn på det i dag. Men jeg ønsker bare å si dette her også, at et steg til som du trenger å gjøre for å bli fri om fri selvmedlidenhet, det er noe som heter omvendelse. Så du har, det er det det egentlig handler om. Det er å tenke på en ny måte. Du trenger å forandre dine tanker til å tenke på en ny måte. Og det er det det egentlig handler om. Det er det omvendelse handler om, er å tenke på en ny måte, først og fremst. Det er det ordet som er mest brukt, faktisk, om omvendelse. Det er å tenke på en ny måte. Du må tenke i forhold til sannheten. Du må vite hva sannheten. Det handler ikke om bare å vite om en sannhet, men det handler om å kjenne sannheten. Jeg vet ikke om du ser forskjellen på det. For noen ganger så vet vi hva som er sant. Noen ganger så vet vi at ja, Jesus døde for mine synder. Noen ganger så vet vi at ja, på korset så døde Jesus for min sykdom, og så videre. Og vi kan vite at en ting er sant, men det er ikke alltid vi kjenner sannheten allikevel. Og sannheten handler om en person. Det handler om Jesus. Og det handler om å bli kjent med ham. Kjenne hvem han er. Sannheten om hvem Gud er. Og det handler om å rive ned tankebygninger og alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen om hvem Gud er. Og det er omvendelse. Det er å rive ned tanker og tankebygninger som reiser seg mot kunnskapen om hvem Gud er. Det er omvendelse. Det er å fornye dine tanker om hva som er stendig. Det er å kaste vekk de gamle tankebygningene som du har om Gud. Eller hvorfor, kan du si, hvis du faller inn i en synd, så er det en eller annen løgn du har trodd på. Og finn ut hvilken løgn du har trodd på. Om deg selv, om det er en frykt som du har, eller hvorfor har du falt inn i disse tingene. Hvis du har falt inn i for eksempel det å drikke deg full, nå snakker jeg om at alkohol i seg selv er en synd, men jeg snakker om at det å drikke seg full, at man har blitt at man er nærmest en alkoholiker, og at man kan lære meg at man har blitt en alkoholiker, og så videre. Eller, og så spør deg selv, hvorfor faller jeg inn i disse tingene? Hvilken løgner er det jeg tror om? Ofte så er de tingene forbundet, avhengighet er ofte forbundet med noen løgner du tror om deg selv. Og det kan faktisk ofte være knyttet opp imot selvmedlidenhet. Det at man faller inn i alkohol, at man drikker seg full og så videre, eller bruker andre substanser som gjør at du på en måte glemmer. For du prøver å glemme noe, en skyldfølelse, en fordømmelse, et eller annet som du har gjort, eller et eller annet vanskelig som det, eller kanskje en avvisning som du opplevde, og så videre. Du ønsker å glemme det. Du ønsker å glemme det vonde. Så du søker noe som kan gi deg en tilfredsstillelse for en periode. Og det er egentlig noe av selvmedlidenheten egentlig gjør. Det er derfor selvmedlidenheten er så farlig. For det er nettopp det den vil prøve å gjøre. Den vil nettopp prøve å få deg inn til å gjøre gale ting. Den vil få deg inn til å føle synd på deg selv. Så at du faller inn i dårlige vaner. Alt fra alkohol, kanskje til å se på porno på nettet, eller det kan være forskjellige ting. Men tenk etter det, hvorfor faller jeg inn i disse tingene?
Hva er det som er grunnen til at jeg faller inn i disse tingene? Og det er derfor jeg snakker så veldig mye om identitet i min undervisning. Har jeg begynt å gjøre de siste par årene, så har jeg faktisk snakket veldig mye om det. Om identitet. Hvem er du egentlig? Hvem er du egentlig? Hvem er du skapt til å være? Og hva sier Gud om deg? Hvem er du? Hvis du spør deg det spørsmålet, når du er fristet til å falle, når du er fristet til å falle inn i en synd, når du er fristet til å falle til å kanskje gå på nettet, se på pornografi, eller overspise, eller alkohol, eller andre substanser, og så spør deg dette spørsmålet, hvem er jeg egentlig? Er jeg, hvis det har gjort noe annet galt, for eksempel, så er det meg? Er det sannhet min identitet? Og hvis du har falt inn i å drikke, er alkoholiker din sanne identitet? Eller er avhengigheten som du er avhengig av, det du ser på nettet og så videre, er det i sannhet hvem du er? Jeg kan fortelle deg en sannhet, det er ikke det. Synd er ikke hvem du er. Så du må omvende deg. Du må omvende deg fra å tenke på deg selv bare som en synder. Du må snu om på sannheten. Du må se sannheten. Du må snu om på tankene dine. Og du må vite hvem du er. Eller du trenger å forny dine tanker om hvem du i sannhet er. Og det er det som vil sette deg i frihet. Så det handler om å kaste ut de løgntankene du har om deg selv. Det handler om å kaste ut de løgntankene du har om Gud. Og så videre. Jeg ønsker bare å komme med en anbefaling akkurat nå. Jeg vet at det er en film og en bok også, som har forstått er ganske omdiskutert på mange måter. Men jeg har hørt en del bakgrunnen for denne boka og den filmen, som heter The Shack, og den heter Skure på engel på norsk. Og det er en del som ikke liker de tingene som står i der, men det er heller ikke en bok som er på en måte, eller hva skal jeg si for noe, det er ikke en sånn undervisningsbok egentlig, det er egentlig en roman egentlig. Men i denne romanen så tar han opp den personen som har skrevet denne boka, som heter Paul Young. Han tar opp noen viktige ting når det kommer til vårt gudsbilde. Og jeg tror han faktisk har en del gode poeng i denne boka og i den filmen. Ja, jeg vet at en del har en del forskjellige meninger om den, men jeg likevel sånn, det tar litt oppgjør med gudsbildet som mange har. Og det er veldig mye i den boka som jeg er ganske enig i, eller som jeg tror egentlig er med på å hjelpe deg til å ha et annet bilde av Gud, egentlig hvem Gud er. Og jeg skal ikke gå inn på å diskutere den boka egentlig, men jeg vil anbefale den faktisk. Og den kan faktisk være med på å rive ned noen tanker. Den kan faktisk hjelpe deg til å omvende deg, til å rive ned noen gale tankebygninger som du måtte ha om Gud. Og jeg skal ikke si noe så særlig mer om det, men så ikke mat deg med løgntanker ifra fienden. Fienden har matet deg med masse løgntanker, og løgntanker kan komme på mange forskjellige måter. Din erfaring kan tale til deg, og selvmedlidenhet, ikke sant, det handler, bygger veldig mye på din erfaring, hva du har opplevd i din fortid. Det er superlimet som vil holde deg fast i fortiden, og den vil gjerne fortelle deg om fortiden, og fortiden vil gjerne programmere deg, og du har en fiende som heter djevelen. Jeg tror på at det finnes en djevel, og du har en fiende som ikke ønsker at du skal bli fri. Han ønsker å minne deg om din fortid. Han ønsker å fordømme deg for din fortid. Han ønsker å fortelle deg om din fortid. Han ønsker at du skal bli selvmedlidende. Han ønsker at du skal huske på det som har skjedd med deg i fortiden. Han ønsker ikke å gjøre sånn som Paulus sier, at jeg glemmer det som ligger bak. Du vet at Paulus hadde all grunn til å føle seg fordømt og syns på seg selv, eller føle seg fordømt for det han hadde gjort. Til og med vært med på å se, eller han har vært med på faktisk å stene kristne før han ble en kristen, og så videre. Men han sier at
det som ligger bak meg. Jeg ønsker å legge det som ligger bak, bak meg. Jeg glemmer det som ligger bak, og jeg strekker meg ut etter det som ligger foran. Og det vil bryte ned selvmedlidenheten også. Og som sagt, fortiden din kan programmere deg på en gal måte. Og fortiden din er ikke alltid det som er sant. Den vil ikke alltid fortelle deg hva som vil skje i fremtiden. Så stopp med å tenke på fortiden og hva som har skjedd med deg. Og jeg må si dette til meg selv også. Og så jeg taler disse tingene til meg selv. Og jeg kan si, jeg har også sett at jeg har vunnet seier over dem. Jeg har også sett at de har ikke lenger den kontrollen de hadde over meg for en del år siden. Og selv om de kommer, selv om de prøver å komme, så har jeg klart, når de kommer, så omvender jeg meg fra dem. Jeg sier at dette her er ikke sannheten. Jeg ønsker ikke å se på dette her, og se på meg selv som et offer. Men jeg vet at jeg er en overvinner. Jeg vet hva Gud har sagt. Jeg vet hva Gud har sagt om meg. Jeg vet hva Gud har sagt om min fremtid. Jeg vet hva Gud har sagt. Og det står jeg på. Det holder jeg fast ved. Og jeg er ikke en person som gir meg så lett. Og ikke gi deg heller. Det er derfor jeg kommer med den oppmuntringen ofte til deg. Ikke gi opp. Jeg har hatt mange grunner til å gi opp. Jeg har hatt mange grunner til å pakke sakene mine her jeg jobber ute i Thailand og dra hjem. For ting har vært utrolig vanskelig. Spesielt før jeg ble gift og så videre, så hadde jeg mange grunner til å pakke sakene mine og dra til Norge. Og selv i det siste året så har jeg hatt mange grunner til å gi opp det som jeg driver her ute, det som jeg gjør her ute i Thailand og så videre, eller finne gjøre noe annet egentlig. Jeg har hatt mange grunner til å gi opp. Men jeg vet hva som er Guds vilje. Jeg vet hva Gud har sagt om meg. Og fordi jeg vet hva Gud har sagt, så gir jeg meg ikke så lett. Jeg vet hva Gud har sagt om min fremtid. Jeg vet hva Gud har kalt meg til. Og jeg vil ikke lytte til selvmedlidenheten. Jeg vil ikke selvmedlidenheten skal få lov til å styre mitt liv. For den har styrt mitt liv på mange måter. Men jeg har bestemt meg. Jeg har bestemt meg for at selvmedlidenheten, du har ingenting å si om min fremtid. Jeg ønsker ikke å lytte til deg lenger. Jeg kan bli fristet, disse tingene kan komme, og noen ganger så kommer de kanskje uten at du helt er klar over det, og så videre. Men jeg har tatt opp kampen mot dette her. Jeg har sagt at dette her vil jeg ikke lytte på lenger. Jeg omvender meg fra det. Det er det som vanligvis, jeg omvender meg fra det. Jeg noen ganger har sagt til Gud at Gud, jeg ønsker ikke å tenke på dette her lenger. Jeg ønsker å omvende meg fra disse, og Gud, hjelp meg. Noen ganger så har jeg våknet tidlig på morgenen, og jeg begynte å tenke på de tingene og så videre, og følt meg som et offer og så videre. Og jeg begynte å tenke. Men så har jeg sagt dette her, Gud, hjelp meg. Jeg ønsker å omvende meg fra de tankene. Og jeg vet at jeg har fått lov til å bygge, ikke sant? Jeg minner meg selv om det, at jeg har sett at mennesker har blitt fri. Jeg har sett at mange mennesker har blitt satt i frihet. Gjennom min tjeneste også på nettet, så får jeg stadig vekk inspirasjon, eller hva jeg sier for noe, feedback på dette her, tilbakemeldinger, om at undervisningen har vært til betydning for andre personer, at mennesker har fått et møte med Gud, eller de har opplevd og blitt frie, og så videre. Det hender av og til at jeg får de oppmuntringene der. Så jeg vet at det jeg gjør, jeg vet at det bærer frukter. Og her ute jeg jobber også, så vet jeg har sett det. Men du, når du gjør ting for Gud, og du starter opp nye ting og så videre, hver gang du starter opp noe nytt, og du ønsker å gå inn i noe nytt, så kommer fienden der for å prøve å stjele det fra deg. Men da må du vite hva som er Guds vilje. Da må du vite at du må stå for det du også har, det valget du har tatt, og så videre. Hvis ikke det er helt på jordet, da. Ikke sant? Du må ha noen som, på å si, hvis alle er imot deg, og du har noen råd, og alle rådgivere har, på å si, jeg har rådført meg med mange forskjellige personer, egentlig, i den situasjonen, og i tjeneste, og så videre, så rådfører jeg meg med forskjellige personer. Men, og hvis du har på en måte personer som til stadighet sier at, nei, dette her er kanskje ikke helt riktig, og så videre.
Så burde du kanskje tenke deg litt om. Men hvis du vet dette her, at du har fått masse bekreftelser på at dette her er noe som Gud har for deg. Dette er veien. Hvis du har tatt avgjørelser, og hvis du er en ny kristen, jeg bare følte at jeg skulle si dette her også. Ikke sant? Hvis du er en ny kristen, og tatt imot mot Jesus ganske nylig, så vit at du har en fiende som ønsker å ta ifra deg det valget som du har gjort. Det valget som du har tatt akkurat nå. Og kanskje det handler om en bibelskole du har tenkt å gå på, eller det handler om en avgjørelse, en viktig avgjørelse som du har tatt, som du egentlig vet at Gud har ledet deg til å gjøre det. Du vet at du har blitt ledet til å gjøre det, men så kommer det mange stemmer og prøver å få deg vekk ifra den veien. Prøver å få deg vekk ifra det. Og spesielt kanskje hvis du har blitt en ny kristen, så kanskje vil det være stemmer som vil ønske å få deg vekk ifra Jesus sin kjærlighet. Og kanskje du hører budskap om Guds kjærlighet. Men så kommer det kanskje stemmer at nei, vi må få inn litt lov. Du må elske først. Og det er ikke Bibelen som sier det. Det er faktisk Bibelen sier dette her. Fordi Gud har elsket deg først. Fordi Gud har tilgitt deg først. Så kan du tilgi andre mennesker. Så kan du elske andre mennesker. Det handler ikke om at du må prøve å elske først. Og kanskje du hører budskap som det. Og så er fienden der med en gang for å prøve å stjele det ordet som har blitt sådd inn i ditt liv. Og Bibelen snakker konkret om dette her. Jeg har ikke slått opp. Akkurat nå, det var noe som en inspirasjon som jeg hadde akkurat nå. Men du kan lese om dette her, om denne såmannen som gikk ut og sådde, og noe falt på forskjellig grunn, ikke sant? Stengrunn, og noen falt i god jord og ikke i god jord, og så videre. Og dette handler om Guds ord. Og noen ganger så bærer det ikke frukt, fordi fienden er der for å prøve å stjele det. Så man holder fast på det som er sant. Du vet er sannheten. Hvis du har Guds ord på deg, så hold fast på det. Hvis Gud har åpenbart noe for deg, spesielt om Guds kjærlighet. Gud er kjærlighet. Og hvis noen andre prøver å fortelle deg noe annet, så er det feil. Hold fast ved det. Gud er kjærlighet. Han er for deg. Han er for deg uansett om du har falt i en synd, uansett om du har gjort noe galt i dag, om du falt i synd i går. I går var det lørdag, ikke sant? Det er en del som kanskje faller inn i alkohol, eller ser på porno, eller et eller annet sånt noe. Og du tenker at Gud ikke er for deg lenger. Gud, han er skuffet på deg. Han er sint på deg. Og tanker som det kan komme. Men det er ikke sant. Nå oppfordrer jeg deg ikke til å gå ut igjen og drikke deg fyll, det spiller ikke en rolle. Ikke sant? Nåden er ikke en unnskyldning for å igjen falle igjen i synd. Nåden er en hjelp for deg til å slutte med å synde. Og du må slutte å se på deg selv som en synder. Se på deg selv som rettferdig, for det er det du er. Du er rettferdig. Du er himmelen verdig. Du er rettferdig. Du er Guds barn. Du er Guds sønn, du er Guds datter som han har velbehag i. Det er det, for Kristus bor i deg. Du er forenet med Kristus. Og han bor i deg, og Gud er fornøyd med Kristus. Og han er fornøyd med det han har skapt også. Du er skapt i Guds bilde, og han er fornøyd med deg. Når han skapte deg, så sa han dette her er fantastisk, dette er godt. Dette er fantastisk godt. Dette er utrolig bra. Det var det Gud sa om deg. Så ikke lytt til de løgnene som fienden ønsker å fortelle deg. Snu deg fra dem, omvend deg fra de løgnene, se sannheten, og velg å tro sannheten. Velg å tro det som Gud har sagt om deg. Og hva har Gud sagt om deg? Jo, at du er hans elskede sønn, du er hans elskede datter. Jesus Kristus er blitt forenet med deg. Og hvis du begynner å se de tingene der sånn, så vil du ikke falle inn i synd lenger. Du vil ikke falle inn og drikke deg full. Du vil ikke falle inn og se på ting på nett du ikke burde sett på. Overspise, baksnakke, og så videre, og så videre. Hvis du forstår kjærligheten, så vil du slutte med å synde. Hvis du forstår i sannhet hva kjærlighet er, så vil du slutte med å synde. Og jeg tror vi alle er på vei, og jeg tror at vi alle er på vei til vi kommer til himmelen egentlig når det kommer, til å fornye våre tanker rundt dette her.
For vi lever i en verden der vi får tanker konstant. Der tanker hele tiden bombarderer oss. Gjennom nyheter, gjennom venner, gjennom TV, gjennom internett, gjennom YouTube, og så videre og så videre. Så har du ting som bombarderer deg hele tiden med forskjellige synsvinkel, forskjellige ting. Du har kanskje folk som sier negative ting til deg. Kanskje du har en mann, en kone som ikke er kristen, og de sier negative ting til deg, som ikke er fra Gud og så videre. Selv en kristen hustru eller en mann kan si ting som ikke er fra Gud. Jeg vet at Peter sa ting som ikke var fra Gud. Og Jesus irettesatte. Nå snakker jeg om at du skal irettesette din kone eller din mann på samme måte hver gang de sier noe galt, eller sier noe som kanskje sårer deg og så videre. Jeg snakker ikke om du skal bruke det. Ikke sant? Jesus sa at vik bak meg, Satan. Når Peter sa noe som var negativt, noe som ikke var Guds vilje og så videre. Så jeg snakker ikke om at vi skal gå rundt og si det til hverandre. Men vit det. Vit hva som er sannheten. Vit hva som er sannheten. Og erkjennelse er veldig viktig også. Du trenger også å erkjenne og gjenkjenne de tingene som har bundet deg. Og det er på en måte litt av slutten. Jeg kommer til å avslutte med dette her snart nå. Og jeg ønsker bare å ta det med dette her. Jeg ønsker å avslutte egentlig denne undervisningen om selvmedlidenhet her nå. Så jeg ønsker ikke å gå alt for mye på siden. Så jeg skal prøve å bli ferdig nå i de siste, neste 10 minuttene. Så jeg ønsker å bli ferdig med dette temaet som jeg har kalt for selvmedlidenhet. Men du trenger også, ikke sant, du trenger å fornye dine tanker om sannheten. Men du trenger også å erkjenne. Erkjenne hva som er en løgn. Se hva som er en løgn. Se hva du har trodd på som er en løgn. Se at du har trodd på løgner som sier at du er en taper. Se at du er et offer. At det er ingen som bryr seg om deg. Og så videre. Du trenger å erkjenne de tingene, at det er galt. Og tenke på den måten. Og du trenger å gjenkjenne hva som har bundet deg. Du trenger å gjenkjenne frykt. Frykt for fremtiden. Frykt for at de gale tingene som har skjedd med deg i fortiden vil skje med deg i fremtiden. Du må gjenkjenne disse tingene. Og da vil du klare å omvende deg også. Og det er også mye enklere hvis du ser at Gud er for deg. Gud er alltid for deg. Gud elsker deg. Gud er ikke sint på deg. Og det er du trenger å se. At Gud er ikke sint på deg. Og at det som har bundet deg ikke en del er en del av din identitet. Og du vet at veldig mange mennesker, de blir ikke fri fordi de sitter fast i frykten om at de negative tingene de sliter med, som avhengighet og så videre, kanskje ting som de sier, sinne, baksnakkelse, at det er lett med å baksnakke andre mennesker og så videre, det er de redd for. De sliter med denne frykten at dette her er en del av deres identitet, at det er en del av deg. Det er derfor de sitter fast. Men du trenger å erkjenne disse tingene. Du trenger å se disse tingene. Og du trenger å se at dette her er ikke hvem du i sannhet er skapt til å være. Du er ikke en baksnakker. Du er ikke en fyllik. Du er ikke en pornoavhengig person. Det er ikke hvem du er. De tingene er ikke hvem du er. Og du vet at det er veldig mange som lever i fornektelse også. Stolthet, ikke sant? Det er mange som sliter med stolthet, mange som sliter med fariserisme. At det er lett for å dømme andre mennesker, og dømme seg selv, og dømme andre mennesker, og så videre. Veldig vanskelig å se, faktisk. Den synden er veldig vanskelig å se. Kanskje den synden som er vanskeligst å se er fariserisme, egentlig. Dømmesyke, at man ønsker å dømme andre. At man er syk etter å dømme. Og at man dømmer andre mennesker. Og det er mange som lever i fornektelse, fordi de ønsker å unngå denne følelsen av skam, og skyld, og så videre, og fordømmelse. De ønsker ikke å ha disse følelsene av skyldfølelse og skam. Spesielt skam. En skam er en ting som mennesker gjerne ikke vil oppleve. Det er en negativ følelse som mange vil unngå å oppleve. Derfor så lever mange i fornektelse, og de ser ikke at de tingene som de gjør, at de vil ikke, de er redd for. At den frykten de har, at de tingene som de gjør, og så videre, de negative tingene, er en del av dem.
For de er litt redd. De prøver å skjule over. De er redd for at disse tingene er dem. At de i sannhet er dem de er. Men du trenger å erkjenne det. Du trenger å erkjenne at du sliter med de tingene. Og men hvis du vet hvem du er, du vet hvem Gud er, så har du ingenting å frykte. Gud setter deg frihet ifra skam, fra skyld og så videre. Han du må løpe til. Du må ikke bare prøve å skjule over det som du har gjort og så videre. Skjule over dine synder og så videre. Men du trenger å se at Gud er for deg. Du trenger å se hvem du er. Du trenger å løpe inn i hans armer. Du trenger å si at hjelp meg Gud. Jeg sliter med disse tingene. Hjelp meg. Men helt til slutt i dag. Det som vil hjelpe deg til å sette deg fri. Fri fra selvmedlidenhet og så videre. Er å ha en holdning av takknemlighet. Og fokusere på det som er positivt. Så det som helst hjelper til å bli fri selvmedlidenhet er takknemlighet. Vær takknemlig. Finn ting i livet ditt som du kan være takknemlig for. Kanskje du har en kone, kanskje du har barn, kanskje du har foreldre, og så videre, som du vet er glad i deg, og så videre. Og fokuser på de tingene. Fokuser på de som er glad i deg. Fokuser på det positive. Fokuser på at Gud er for deg. Fokuser på at Gud han har noe bra for deg i fremtiden, og så videre. Så fokuser på de positive tingene. Og Filipperne, helt til slutt. Filipperne 4.8. La oss lese dette sammen. Filipperne 4.8. Alt som er sant, alt som er edelt, rett og rent, alt som er verdt å elske og akte, alt som er til glede, og alt som fortjener ros, legg vind på det. Legg vind på det kan også bli oversett som tenk på det, eller mediter på det. Meditasjon er ikke på en måte en mys, eller sånn, hva heter det, hinduistisk eller buddhistisk, på en måte, mystisme, på en måte. Meditere betyr å tenke på det samme igjen og igjen, og drøvtygge på noe. Og hvis du har vært noen gang vært bekymret, så har du meditert. Men det er å tenke på det igjen og igjen. Og ikke tenke igjen og igjen på det negative. Og jeg har tatt meg selv i dette her mange ganger, å tenke på det negative. Men begynn å tenke på det som er sant, det som er edel, det som er rett, det som er rent, det som er verdt å elske, og så videre. Alt det som er til glede. Alt det som er til glede for deg. Tenk på det. Fokuser på det. Og så videre. Så setter jeg min oppmuntring til deg til slutt. At tenk på det som er positivt. Ha takknemlighet. Ha holdning av takknemlighet. Forny dine tanker rundt det. Omvend deg til å gjøre det. Selv om du ikke har noe å takke for, så kan du i hvert fall takke for at Gud, han er glad i deg. Han elsker deg. Han er for deg. Han er ikke imot deg, og så videre. Ikke gi rom for selvmedlidenheten. Men vit dette her. Gud elsker deg. Det er det eneste du trenger å vite. Det er det jeg skal si ganske mye. Det eneste du trenger å vite er at Gud elsker deg. Og jeg ønsker å avslutte med det. Jeg ønsker å bare si det helt til slutt. Ha en holdning av takknemlighet. Vit at Gud elsker deg. Fokusere på det som er godt i livet ditt. Fokusere på det som er positivt. Fokusere på at du har kanskje et godt hjem. Kanskje du har, ikke sant, du har mat å spise. Du har penger. Du har kanskje en bil. Kanskje du har ting som du kan være takknemlig for. Det er mange rundt i verden som ikke har de tingene som du har. Du kan se på nettet, du har internett. Det er mange mennesker som ikke har det. Og ha fokuset på vennene dine, på de som bryr seg om deg, og så videre. Ha fokus på det som er positivt. Alt som er verdt å elske, alt som er til glede for deg. Legg vind på det, tenk på det, fokuser på det.